til Gross Kings bakkeri. Nå skal vi lage milkshake, så det blir veldig godt. Trenger deg krem, boy. Og melk. Ja, melk, ja. Okay. Nå skal jeg vise hvordan vi lager det. Først har du åpnet opp en... Eller hvis du har allerede en åpen, bare ta den. Sammen så tar du litt. Skal det være dette mitt? Ja. Da blir det forskjellig glass. Og så nå er det bare å ta melk. Melk. Melk i glasset. Har du kjøleskapet ditt? Mikse. Hva er det som skjer? Ja. Er det hull under her? Nei, det er bare helt utenfor. Ok, så henter du en skjei. Nei, for jeg ser en skjei. Ja, og så rører du alt. Mix. Så henter du en skjei. Og rører du sammen. Den ser så mye mer full ut enn min, da. De så litt mer mørk sjokolade. Ja, jeg har det mye mindre enn min. Kan ta litt litt, altså. Ja, du hadde, ja, du hadde. Altså, det er første gang vi lager dette her. Ja. Så vi vet ikke hva vi gjør. Nei, bare, vi vet at det kommer til å bli godt. Ja, vi vet det. Åh, det var digg hvis ikke noe sjokoladesaus på. Oh. Sånn har du din egen milkshake. Og så kan du ha sugerør til. Ja, så kan du ha sugerør til. Hvis du har lyst på. Ja. Det er bare å slippe skålen i vasken. Vi pakker alt sammen, sånn som vi skal gjøre nå. Og så er du egentlig ferdig. Og så kan du bare nyte en god milkshake. Og nå skal vi smake på det. Vi bestemte oss for å ta litt mer krem. Hvor mye krem har vi igjen da? Masse. Ja. For det er borte ligger kaken vår. Nå tar jeg bare sugerør. Så det er jo... To blå. Ja, for oss da. Men dere kan ta noe annet hvis dere vil. Vent, vent. Nei, vi smakte bare opp på øyet, men det har alle smakt da. Men... Nå går vi bort til bordet. Ja. Klar, ferdig, gå. Prøver. Hun har også ikke greid opp å spise et stykke. Jeg har greid, men jeg har ikke lyst til å spise mens jeg er sur. Som har gått ut på dato. Nei, jeg er sur når jeg gikk ut på dato for en... Det her er for en... For ja, for en år siden. Kan jeg akkurat som Starbucks? Muffin med dine opp. Det var dritgodt. Takk for at dere så på denne videoen, og vi ses neste gang. Ha det!